Jeg heter Bengt Fasteraune og er i samferdsel- og kommunikasjonskomiteen her på Stortinget. Denne regjeringen den driver med dobbeltkommunikasjon når det gjelder bompenger. Vi har en statsråd som sier han er imot, og vi har en regjering som sørger for at det aldri har vært mer bom om bompenger, og aldri blitt brukt så mye penger på bom som det gjøres i dag. Det er en spesiell situasjon. Når vi i Senterpartiet kom med et forslag om at når veiprosjekter blir billigere, så skal de pengene komme bilistene til gode, så greide denne regjeringen å stemme det ned. Taxi og taxibransjen, så ser vi nå at regjeringen da utøver sin liberalistiske politikk helt ut til fingerspissene. De vil nå sørge for at det ikke skal være slik at løyve blir gitt til de som driver taxi. De ønsker å ha et frislipp. De ønsker at alle og enhver skal få lov til å ha muligheten til å kjøre taxi, og det skal da ikke settes krav til de som da eier taxien og har løyve. En liberalisering av taxinæringen betyr i praksis for folk ute i distriktene at en taxi som man er vant til er tilgjengelig 24 timer i døgnet, faktisk ikke kan være der i framtiden. I dag så ser vi en jernbane som er i ferd med å bli oppstykket. En jernbane som ikke lenger er ledet av ett selskap. En jernbane der selskapene internt konkurrerer med hverandre. En jernbane som er styrt av anbud, som har mange jernbanedirektører med millioner i lønn, i stedet for at man nå konsentrerer seg om å bygge en jernbane for fremtiden. Sørge for at vi får intercity-løsninger som fungerer. Sørge for at de lange transportaksene får muligheter til å ha flere tog på banen. Sørge for å få bedre togmateriell. Og sørge for at vi har en moderne jernbane inn i en tid hvor kollektivløsninger er viktigere enn noen gang.